Hei, jeg heter Hege Nikolaisen. På NDLA finner du læremidler knyttet til den nye læreplanen til VG2 helsearbeiderfaget. Læreplanen finner du i en egen fane når du er inne på faget. Du kan sortere på programfag ved å velge hovedområder. Når du velger et kompetansemål, vil du finne ressurser knyttet til dette målet. En annen måte å finne fagstoff på er å velge fagstoffmenyen på venstre side. Her vises fagstoffet strukturert i ulike tema. Vi ønsker gjerne å ta imot oppgaver, fagstoff og annet undervisningsopplegg. Del gjerne gjennom deling ndla.no eller via kontakt oss-knappen på sidene våre. Vi ønsker deg lykke til med bruk av NDLA i undervisningen.